Sånn, velkommen til forelesing i praktisk programmering igjen. I natt så la jeg ut obligatorisk oppgave 3, så vi kan nå se kjapt på den før vi... Og der står det for så vidt ikke så veldig mye. Den skal trille dere i kontrollstrukturer. Dere skal jobbe videre med fra oppgave 2. Det betyr at de funksjonene som dere lagde i oppgave 2, de skal dere bruke i oppgave 3. Og så skal vi altså teste dere. Nei, vi skal ikke teste. Vi skal drille dere i kontrollstrukturer. Så det første er at dere spør brukeren om hva han har lyst til å konvertere. Så må han gi et svar. Og basert på det svaret så gjør dere et valg. Ikke sant? Det er den første biten av kontrollstrukturer. Og det neste vi spør han om, det er at vi skal ikke bare få vite svaret på ett tall, sånn som det var i oppgave 2, men vi skal ta et område. Kanskje han har fra 500 til 1000 kroner i lommeboka. Han er ikke helt sikker på hvor mye han har, men det er det beløpet han har. Da skal du også printe ut hvor mange euro det er, da, hvis det er den har valgt. Fra 500 til 1000. Det blir veldig mye, så kanskje brukeren burde vært begrenset til å ikke gi så store intervall. Her i denne oppgaven her, så må dere legge merke til at vi kan gjøre det litt mindre, at vi skal begynne å være litt snill med brukeren. Vi skal faktisk prøve å fange opp noen feil. Så jeg sier det to ganger. Når dere spør han om hva han skal velge, hvis han velger feil, så skal han ikke få ingenting tilbake. Da skal dere hjelpe han. Så nå begynner vi på en måte å lage programmer som er litt mer nyttige, for det eneste vi vet helt sikkert er at brukeren gjør feil. Brukeren leser ikke det vi skriver. Brukerne, det betyr oss, er idioter. Så nå skal vi skrive program for idioter. Det betyr at vi må hele tiden ha det i bakhodet, at vi hjelper dem. Så vi hjelper han hvis han velger feil. Vi hjelper han også hvis han svarer litt rare ting på øvre og nedre grense for hvilke verdier han har lyst til å konvertere. For eksempel hvis han er så lur at han svarer A og B som øvre og nedre grense, så går jo ikke det så bra å konvertere til euro. Og da kan du i hvert fall si det til han, i stedet for at Python skriver ut en stygg feilmelding om at den ikke kan gjøre et eller annet. Så på en måte vi begynner å bevege oss mot nyttige programmer her. Men hovedpoenget er bare å liksom ha en sjekk på at vi har kontrollstrukturene på plass. Og bare for å avsløre det, at i denne oppgaven her så bruker dere altså if, else, if og så videre. Dere bruker det forløkke, og dere må bruke while. Så det er en perfekt oppgave, altså. Samtidig som den er liten og enkel å bygge på det dere har gjort før. Ja, så da har dere noe å gjøre i morgen. Og på onsdag, og resten av tiden. Som vanlig så er fristen til onsdag i neste uke, vel ikke det? Ja, tror det. Så i dag så skal vi prate om, hovedsakelig om lister. Og jeg leste, og det her er veldig bra, for jeg leste i boka vår at det her skal dere kunne allerede, for det var en av study drills. Så det her blir jo kjempespennende om vi har lært oss alt om lister. Det er litt sånn jeg oppdaget nå at den boka den går gjennom litt, og så står det nede i study drills, lær deg resten. Så i dag skal vi bare passe på at vi har lært oss resten om lister. Ok? Så skal vi snakke om noe som heter tuppel, som jeg ikke har noen norsk ord for. Hvis vi sier det kanskje av og til, men jeg synes ikke det er noe godt ord. Men det er en spesiell variant av liste. Og så skal vi nevne at det er noe som heter dictionaries. Som blir ordbok på norsk da, men det er ikke helt godt oversatt. I andres programmeringsspråk så snakker man gjerne om maps, eller hashmaps, eller og så videre. Så vi skal sammenligne de tre der da. Så hvis jeg hadde laget en PowerPoint til i dag, så hadde det noe på den lærheten stått tuppel, list, dictionaries, og hovedtema i dag, stig på, er lister. Så selv om vi har tid til å ta dictionaries i dag, så kommer jeg til å utsette det. Vær så god, stig på. Så det er ikke sikkert at jeg holder på i fulle to timer. Så før jeg setter meg ned og jobber, så skal vi i hvert fall nevne forskjellen mellom en tuppel og en liste. Så lister og tupler, de inneholder for så vidt lister av ting. Ikke overraskende, en liste skjønner vi hva er. Men det som er spesielt med en tuppel, det er at den ikke kan endres.
Du kan ikke legge til noe, og du kan ikke fjerne noe. Og det kan være himla nyttig. Det betyr at oppretter du en tuppel, så blir den værende sånn. Men en liste, den kan vi endre på. Vi kan legge til elementer, vi kan fjerne elementer, vi kan endre verdien i en gitt posisjon. Den er såkalt mutable, som de liker å si på Python. Men en tuppel, den er immutable. Og da kan man se for seg tilfeller at det der er nyttig. Fornavn, etternavn på en person. Det er jo av og til at folk endrer navn, men man kan se for seg at det er noe som er statisk. Eller gjennom kjøring av et program, så vil adresse og telefonnummer og sånne ting i hvert fall være statisk. Mens i andre tilfeller så vet vi at ting vil endre seg, hvor vi putter inn nye ting hele tiden. Og da er det bedre med en liste. Så som regel så vil dere klare dere helt fint med en liste, men poenget er at dere skal vite hva det er når det dukker opp en tuppel, og hvorfor det går gærent. Det neste da, det er, altså tupler, siden vi ikke kan endre de, så er det veldig få operasjoner på de. Skal vi ta og, vi kan vise litt randet før vi går til lister. Så hvis vi skal lage oss en tuppel 1, så er den vanlige måten å skrive det med parenteser. Egentlig så har jeg tenkt til å trene, starte timedagen med å trene på å få dere til å svare på spørsmål, men det glemte jeg. Men kanskje dere klarer å svare på hvordan parenteser bruker vi på en liste. De her er firkantet klammeparentesene. Så de her parentesene, de er litt viktige. For en dictionary, den bruker krølleparenteser. Så på en måte her har du tre forskjellige typer lister da, egentlig. Hvor tuplene bruker vanlige parenteser. Lista bruker de klammeparentesene. Og dictionary, som vi ikke har kommet til, de bruker krølleparenteser. Så prøv å ha det som en husk. Og som et minimum, som i hvert fall husker at klammeparentesene er vanlige lister, hvis ikke så er man ute og kjører. Så inni her, så inni en sånn list, en tuppel, så dytter man bare inn det man har lyst til. For eksempel navn. Så hvis vi skriver ut hele den, så får vi den ut, og den tar med parentesene. Dere vil oppdage at det er mulig å gjøre det der uten parenteser. Det anbefaler jeg ikke. Litt sånn i programmeringsspråk, så er det alltid sånn at man kan gjøre ting på måter som ikke følger standarden, og det er ikke noe vits å lære seg de måtene. Bruk alltid parenteser, ferdig med det. Hvis vi har lyst til å lage en tuppel som inneholder en, da, som bare inneholder hans. Og så prøver vi å skrive ut den. Hva fikk vi ut der, forresten? Ja? Hans uten parentes. Ja, veldig, veldig bra observasjon. Og hva betyr det? At det der er ikke en tuppel. Det er en tekststreng. Så hva gjorde jeg gærent? Jeg brukte jo parentesene, sånn som jeg nettopp sa dere skulle gjøre. Jo, det er at hvis ikke du har noe komma inni deg, så skjønner ikke Python at det er en tuppel. Den tror bare at du har gruppert tekststrengen sammen. Sånn som noen av dere har gjort gjennom begynnelsen av kurset. Brukte litt for mye parenteser, og det gikk helt fint å lage tekststrengen lik, og så masse parenteser, og så tekststrengen inni. Og dette er et sånt eksempel. Så for å få den der til å fungere, så må dere, altså hvis dere skal ha en tuppel som inneholder bare én verdi, så må dere ha et komma der. Men altså hvis dere har, nei, det er ingen som gjør det. Altså poenget med en tuppel er at det skal være en liste av flere ting. Men hvis du skulle ha behov for å dytte en inn i da, så er det i hvert fall det måten å gjøre det på. Ja, jeg kan ikke se for meg at man noensinne ville finne på å gjøre det der. Skal vi hente ut verdier? Da er det heldigvis sånn som lister at du bare gir indeksen. Så skal jeg hente ut, ta null da først. Henter jeg ut det nullte elementet. Og dere husker fra lister at vi begynner på null. Det diskuterer læreboka masse, og prøver å
Jeg skal vise dere etterpå. Jeg synes det er nesten morsomt, for jeg blir bare mer forvirret av hva han pleier å si. Poenget er bare at i en liste, i alle programmeringsspråk, så begynner du å telle på null. Du begynner ikke på en. Så den første posisjonen din, den har indeks 0. Den andre posisjonen din har indeks 1, og så videre. Så nå tok jeg ut den første her, som har posisjon 0. Og det var hans, og det stemmer jo med tuppel 1 der oppe, som hadde hans og Per. Og hvis jeg prøver å hente ut den med indeks 1, så får jeg ut Per. Så den måten vi pleier å prate om det, det er indeksen. Om dere har lyst til å si første og andre posisjon og sånne ting, så ja da. Og dere kan begynne å bruke språket til læreboka hvis dere vil. Men det viktigste er at alle sånne lister, de har indekser som indekserer hvor en verdi ligger. Og hvis den er basert på tall, så starter den på null. Og det gjør den for tupler, og det gjør den for lister. Dictionaries er annerledes, for den har ikke tall som nøkler eller indekser. Ja, men nå er det jo ganske nyttig. Vi kan definere sånn tupel. Vi kan hente ut verdiene. Praktisk. Og for å bevise at den der ikke er mutable, altså som betyr at vi kan ikke endre den, så kan vi jo prøve å si at tupel 1 i posisjon 1, i stedet for Per, så putter vi inn Paul, selvfølgelig. Og da får vi beskjed. Faktisk her da, tuple object does not support item assignment. Som er nesten en litt snillere måte å si at den ikke er mutable på. Den kan ikke endres. Og det er noe veldig fint. Så da har vi en sånn tuple. Så inni en sånn, så det er rett og slett hele poenget mitt. Det er en liste som ikke kan endres. Nå kom jeg på et godt eksempel. Ukedager. Hvis dere trenger en liste med ukedager, ikke lag det som er liste, for det kommer ikke en ny ukedag plutselig. Det er mandag til søndag. Ferdig. Samme med antall med måneder. Fikst. Men årstall, derimot, det er ikke fikst. Der kan man se for seg at man, etter hvert som man blir eldre og eldre her, så neste år så blir det 2016. I år er det 2015. Nei, da var jeg heldig, der kom jeg på et godt eksempel. Poenget er bare, bruk det de få gangene du trenger noe som du vet er fikst. Og da har du faktisk den fordelen at som programmerer så kan du ikke gjøre feil. Prøver du å gjøre feil, så får du sånne stygge feilmeldinger som det der. Ja, jeg måtte bare sjekke. Du kan slette en tuppel hvis du absolutt trenger det. Da bruker du del-funksjonen. Den skal vi se på andre ting også. Så del for delete. Så den kan dere bare notere dere, for den kommer vi tilbake til. Og den sletter hele tuppelen. Så når jeg prøvde å skrive tuppel 1, så fikk jeg beskjed om at den ikke var definert. Og noen gang så tenkte jeg at vi kunne ta den her tuppel 2 og sette den tilbake til hans og hans mann. Og for å bevise at vi ikke kan endre på den, så prøver jeg å slette noe på en spesifikk plass inni der. Og da står det samme. Dette objektet, tuppel, det støtter ikke, hva står det? Item deletion. Og her er det item assignment. Så nå har vi hamret det inn. En tuppel er en liste som ikke kan endres. Praktisk i noen få tilfeller, ellers så bruker vi det ikke. Vanlige parenteser. Lister. Lister. Nå skal jeg bruke tavla litt. Så nå skriver jeg en klammeparentes, og så bruker jeg bare tall nå, 1 og 4. Det er lista mi. Og når vi skal operere på sånne lister som vi kan endre, så er den vanlige måten å gjøre det på er et punktum, også en funksjon med parenteser, og så et eller annet inni der. Fordi at den lista vår, den er et objekt, akkurat sånn som når vi jobbet med en tekststreng, så hadde vi formatfunksjonen. Enig i den?
Og det vi skal gjøre nå, det er en test på hvor mange av de her funksjonene dere husker. For det her har jo dere lest. Har jeg sjekket i læreboka. Og det er en fin måte å repetere på, for vi kan se litt hvordan de fungerer. Og så skal vi slå opp i dokumentasjonen for å få det opp på da. Så da er det jo enklest å være først ute da, vanligvis. Er det ikke det? Så hvem er det som har lyst til å komme på en funksjon som finnes? Nei, jeg tror ikke format funker så... vet du hva? Nå skal jeg ikke være helt skråsikker her, men det var i hvert fall ikke det jeg tenkte på. Jeg tror ikke det fungerer så godt. Format liker best en tekststreng. Mulig det finnes noe magi her som får det til å fungere, men det var ikke det jeg tenkte på. La oss tenke på hva er det du har lyst til å gjøre med en liste. La oss heller begynne der. Ja. Hva vil dere gjøre med en liste? Lese den. Ja, du vil lese den. Det trenger du ikke en funksjon for å gjøre, faktisk. Det kan du gjøre direkte ved å bruke indeksen. Men jeg er helt enig i det, kan du gjøre. Og så er det eksempelet mitt her på tavla, som heldigvis ikke er tatt opp. Det er litt dumt, da. For vi pleier jo ikke å kjøre funksjonene direkte på opprettelsen av array. Vi må nesten si sånn at... ja, nå hører dere at jeg begynner å prate et annet språk her. Nå sa jeg array i stedet for liste, men det er det samme. Så array vårt er lik 1 og 4, og så blir det akkurat det samme som jeg skulle frem til. Array punktum en eller annen funksjon. Det var de funksjonene jeg var ute etter, men det er greit å ikke komme med vranglære på tavla. Så vi hadde forslag om å lese, men det fikk vi til å bruke indekser, så det slipper vi å bruke funksjon til. Men hva mer gjør vi med lister? Ikke sant? Her har vi en liste med to elementer. Ja, der var det en forslag. Ja, vi kunne ha gjort det. Ganga med det, ja. Ja, det tror jeg bare vi kan gange. Det går ganske bra. Ja, du kunne definert en funksjon som gjorde noe på det her, men... nei, det... ja, sånn, der har vi et forslag. Takk skal du ha. Så det første vi kan gjøre, etter at vi har sett på de, eller kanskje før vi har sett på de, vet ikke. Vi kan telle hvor mange det er. Så det er et klassisk eksempel. Hvor lang er lista? Du har lengfunksjonen, men du har count da. Så count er en funksjon. Og den tar vel ikke så mye input. Så da teller du. Så i tilfellet her så får vi svaret 2 da, kanskje. Vi må jo prøve det her etterpå. Nei, vet du hva? Jeg skjønner at dette er litt rare spørsmål, for dere har ikke programmert så mye før, men forslag der? Organisere. Hvis det er flere elementer... ja, skal du sortere dem, ja. Veldig bra. Så der har vi en funksjon som heter sort. Så den bruker vi ikke så mye. Vi bruker heller en annen funksjon som heter sorted, men den bruker vi på en annen måte, så det er et bra forslag. Yes? Average? Jeg tror ikke det er definert det. Jeg tror du må lage funksjonen selv. Eller så er den med i et mattebibliotek som følger med. Men nå begynner vi å følge nærme oss, for nå har altså, vi teller, vi sorterer. Ok, og så ble det jo litt for matematisk og foreslo at vi skulle begynne å regne de sammen. Vi er ikke kommet helt dit enda. Så mitt poeng var at dere er ikke vant til å programmere, men det vi ofte gjør med lister, det er jo at vi legger ting til i lista. Tenk deg et system som holder orden på bestillinger. Og hver gang en kunde gjør en bestilling, så må vi jo lagre det en plass, og da kan vi jo legge det inn i en liste. Hver gang det kommer en ny bestilling, så må vi legge til et element på lista. Og da legger vi det som regel til hvorhen? På slutten. Ikke sant? Det er litt sånn, dere er vant til det her, den ledige plassen er på slutten. Så da har vi append. Og den trodde jeg skulle bli den første, for den er faktisk med i noen av de eksemplene som dere har blitt tvunget til å gjøre. Så append, og hva du skal legge til inni der da. Og da har vi
Ja, er det noen som vet hva funksjonen heter for å ta noe ut av lista da? Nei, men da er det veldig bra da at vi tar den repetisjonen. For det ante meg jo at vi ikke var så, hadde sånn steinkontroll på det her. Og nå kommer det noe veldig rart nå. Men det her brukes i alle programmeringsspråk, så bare get you used to it. Pop! Ok? Pop! Den popper av det siste elementet i lista di, gir det til deg og fjerner det fra lista. Den der poppinga kan du faktisk velge å gjøre fra en spesifikk posisjon også. Så du kan putte inn en i her i popfunksjonen og si fra at du vil ikke poppe fra slutten, men du vil poppe en eller annen ting midt inni. Og hvis du skal slette noe uten å poppe det, altså uten å få noe verdi tilbake, så bruker vi del-funksjonen, sånn som jeg viste i dag. Og da gjør du det ofte ikke direkte knyttet til array, men du sier del utenfor, så vi kan ta den etterpå. Ok, så nå begynner det å ligne på noe. Vi kan legge til, vi kan poppe, men vi mangler en for å legge noe midt inni, hvis jeg hadde lyst til å ha det mellom 1 og 4-tallet i det her. Da går det ikke bra med append, for den legger på slutten. Og da kunne man selvfølgelig begynt å gjøre sånne rare ting som å slette alle sammen fra array, og så putte på vår, og så legge til. Så dumt er jo ikke det her. Så da har vi insert. Nå begynner det å bli sånn at jeg tenker at nå har jeg egentlig det jeg trenger. Legge til hvor som helst, på slutten eller midt inni. Jeg kan telle de, jeg kan sortere de, og jeg kan poppe. Og poppinga er veldig fin, fordi at det du ofte gjør er at du har en liste av oppgaver du skal gjøre, og når du er ferdig med det, så tar du det vekk. Og så er det noen flere. Og da gjør vi, dette er jo god trening for oss alle sammen. Hvis jeg hadde spurt dere om det her, og dere ikke visste noe, så hadde dere selvfølgelig gått hit, og så hadde dere søkt etter list eller lists. Og så går det an å prøve da. Nei, så var det ikke der. Kanskje vi skal søke etter list i stedet for. Der, list kanskje. La oss prøve det da. Så kommer faktisk funksjonene nedover. Ja, sort. Det har vi snakket om, ja. Litt irriterende at ikke resten av... Og da blir man jo litt irritert da, når ikke alle funksjonene kommer. Men der kom de. Et tak opp. Så hva har vi her da? Vi har append, extend, insert, pop. Ja, det er ikke alltid man finner det man er helt ute etter. Hadde en så fin... Ja, ja. Skal vi prøve sånn da? Der ble det litt bedre. Jeg var ute etter en, det får du for så vidt den samme lista som jeg hadde i sted, men en grei oversikt. Jeg ser nå at det er den samme. Hva har vi her da, som vi ikke har tatt med? Ja, copy og indeks, ja. Ja, det er jo litt nyttig. Den leter gjennom og finner den, prøver å finne det vi er ute etter. Altså, du har et array, så prøver du å finne hvor er den verdien. Og det kan være nyttig. Så vi skal prøve å leke litt med de her. Og vi kan reversere også. Ja. Nei, men bra. Da er vi vel egentlig klar til å begynne å gjøre litt da. Da er det jo bare å sette seg ned og gjøre det her. Så det jeg tenkte, jeg skal altså bare ta de enkle tingene, men sorteringsfunksjonen er morsom da. Så den kan vi bruke først. Nei, ikke først, men vi kan spare den til slutt, fordi at den er mest gøy, kanskje. Skal vi ta og skrive det her i en fil, kanskje? Ja, det kan vi godt. Så har vi det.
Og da blir vel det en fil som heter ja, lister.py. Nei, ikke akkurat nå. My list. 1 og 2 og 3. Nei, det blir litt dumt. Ta 7-tall inn i der da. Her har vi en liste, og bare for å bekrefte at den virker, så gjør vi sånn, og så står vi i feil plass, ja. Nå da. Det var en sånn snutt med. Greit. Skal vi ta med en liten print foran der da, så vi får se den der. Print! Den lista mi. Det må nå funke bedre. Sånn. Nå er vi i gang. Nå ser vi litt output, og så kan vi begynne å gjøre ting med den her. Så det første vi kan hente ut, det er, ja, nå gidder jeg ikke skrive noe voldsomt her, hente ut tallet som står på andre posisjon da. Og da snakker vi om andre plass i R-øyet, men indeksen er 1. Vi må alltid trekke fra 1 da. Og vi ser at det bør helst bli et 7-tall da. Sånn, ja, det gikk bra. Veldig lovende. Og så for å bevise at den her er mutable, så sier vi at den i posisjon 1, den skal vi endre til, ja, vi må endre til noe sånn som dere ser forskjellen. Sånn for eksempel. Og dere husker med en tuppel, så fikk vi beskjed om at line item assignment var ikke støttet, men det her kommer jo selvfølgelig til å gå helt supert. Vi kan i tillegg, egentlig kan vi skrive ut hele R-et, det er like nyttig det. Så nå tar jeg bort den. Så det går helt fint. Vi kan endre et tall midt i, og vi kan hente det ut, og vi trenger ikke gjøre noe spesielt, vi opererer bare med indeksen. Vi trenger ikke noen funksjoner for å gjøre det. Hvis vi har lyst til å sortere det her omvendt, nei, hvis vi har lyst til å reversere det her, så var det vel sånn at vi kunne bruke reverse-funksjonen. Så det må vi jo prøve. Så i stedet for å sette 777, så setter vi et punktum, reverse, og den tok vel ikke noen argumenter. Den var vel happy med det, så er det bare da å si at jo da, den snudde om på rekkefølgen. Ja, veldig, veldig bra. Så kan vi sortere det her. Og det er, så gidder jeg ikke ta reverse, da tar vi sort. Og det gikk jo fint, den klarte å sortere. Det er fantastisk hva den her klarer. Det vi legger merke til, og som det kanskje sto uthevet der også, det er at den sorterer og reverserer in place. Altså den tar den lista som du hadde og endrer den. Så vær obs på det, at du faktisk mister det du hadde. Og det er litt kjedelig. Ja, skal vi ta noe spesielt da? Hvordan kopierer vi en liste hvis vi trenger en... La oss først for moro skyld se om det her fungerer. Bort. Og da er jeg så lite kreativ at jeg sier my list 1. Og så sier jeg at my list 2 skal være like my list 1. Og det er klart, hvis vi skriver ut de der to nå, bare sånn for å ha vært helt sikker, så får vi det samme. Dere er enige med det? Vi har en liste, og så sier vi at en variabel skal være lik den andre variabelen som er en liste. Og hvis ikke det får ut det samme da, så er det noe gærent. Veldig bra. Og så prøver vi å slette noe i den ene lista her. Og da bruker vi del, sånn som vi gjorde med tuppel. Da gikk det ikke så bra, men her går det helt fint. Så del,
mylist 1. Skal vi ta bort det 7-tallet da? Så må vi se om det her går bra. Er dere overrasket? Du er ikke overrasket. Jeg er veldig overrasket, men jeg har lært at det er sånn det er. Nå skal vi ta det her en gang til. Vi tar altså en liste, så sier vi at en annen variabel skal være lik den samme lista. Og så tar vi og gjør noe med den ene lista, men når vi skriver det ut, så ser vi at vi har endret begge listene. Jeg vil bare kjøre det en gang til. 7-tallet er borte fra begge to. Så vær obs på det her, at når dere setter likhetstegn mellom det, så peker du til ett objekt som inneholder lista di. Så du har på en måte bare gitt lista di et nytt navn, du har ikke laget en kopi. Og veldig ofte så er det en kopi vi vil ha, for vi vil ha en liste som vi gjør et eller annet med, og så vil vi ha samme lista som vi gjør noe annet med. Så hvordan lager vi en kopi? Jo, det var det vi skulle frem til nå. Da bruker du bare, så i stedet for sånn, så sier du for at du vil ha lista og et intervall hvor du ikke angir noe som helst. Så det der er magien først, og så skal jeg forklare hva den, skal bare sjekke at det funker da. Ja, alltid fornøyd med når det virker. Så nå har vi altså kopiert, og det er fordi at det vi har gjort, det er at vi har hentet ut, rett og slett hentet ut alle elementene. Vanligvis så brukes den her sånn at du vil ha fra 0 til 2. Husk at vi brukte det på range-funksjonen nå. Og vi sa at vi skulle ha fra 0 til 2. Her er syntaksen for å gjøre det på et array. Skal vi kommentere ut den der? Skal vi bare se hva vi får da? Ja, jo, det stemmer det. Og dere husker at grunnen til at vi ikke fikk med det siste tallet nå, det er at når vi sier, også gjaldt oss arrange-funksjonen, når vi sier til tallet, så er det ikke med. Så vi henter altså ut tallet fra indeks 0 til og med indeks 1. Noen gang må vi huske på å trekke fra. Bare for å gjenta det. Så for i in range 0 til 1. Print i. Ja. Så vi skrev det også ut. Nei, unnskyld. 0 til 2. Så skrev det også ut 0 og 1, ikke sant? Det er samme logikken, og det er derfor det jeg prøver å illustrere nå da. Ja. Så når du bruker intervallet her oppe i arrayet ditt, så er det ikke til og med 2, men det er til og med 1. Og sammen når du bruker range-funksjonen, når du sier fra 0 til 2, så er det ikke til og med. Så det er konsistent da. Og det kommer til å forvirre dere, og dere kommer til å gjøre feil en god del gjennom kurset. Men sånn er det altså. Så når jeg skal fortsatt ta bort den der kommentarlinjen, nei, den delete-linjen. Så når jeg nå lager mylist 2, så henter jeg altså ut det tallet som er i indeks 0, og det tallet som er i indeks 1, og jeg får en kopi. Så da ser det sånn ut. Hvis jeg vil ha med hele, så vet dere at jeg må ta til 3. Og da får jeg med begge to, ja, veldig, veldig bra. Hvis jeg nå hiver inn et tall til her oppe, 11, så må jeg drive og huske å øke der nede. Så i stedet for å holde på sånn, så tar man altså bort, legger indeksen, og så får du hele array. Sånn er det bare. Og det lager altså en kopi. Og med en kopi på plass, så kan jeg trygt slette fra den ene, og bevare den andre. Så bare obs på det her da. Dere kan ikke bare si at en variabel skal være lik en annen variabel, og tro at dere får to separate lister. Da er det bare en liste. Så, kopi. Greit. Dette er bare så viktig. Så banalt, men så viktig. Mens det finnes tilfeller hvor du faktisk vil at det skal peke på samme objekt, og det er helt greit. Men da må du være klar over at de endringene du gjør den ene plassen, det påvirker den andre. Supert. Da tenkte jeg at vi kunne gjøre sånn.
vekk med alt sammen. Det er jo fint. En liste, den kan inneholde hva som helst. Det behøver ikke være det samme. Men som regel så er det det. Det er det vi kaller en homogen liste, hvor du enten har tall, eller du har tekststrenger, eller du har filpekere, eller hva du vil. Men poenget med liste er at det bare er en beholder for ting. Og de tingene kan være hva som helst. Nå skal jeg faktisk forholde meg litt til, til tekst da. Ja da. Sånn. Der har vi en liste. Og den, det er ikke noe spesielt med den. Og så skal vi ta og sortere den, tenkte jeg. Er ikke det fint? Jo, det er fint. Kanskje hvis jeg husker å kalle den mylist 1 da. Og da fikk vi en sortert, fint og pyntelig. Det er mulig at jeg skulle ta og hive inn en til her oppe som heter Adam. Ja, vi hjelper å ha med den der, ja. Greit. Sånn. Det vi tenkte jeg skulle illustrere, det var egentlig ja, fikk jeg frem det jeg ville nå da? Nei, for den her var jo fint sortert. Så jeg kjører den på nytt. Så kom han Adam først, og så kom Hans, og så kom Hans, og så Per. Så den bryr seg ikke om, altså den tar bokstaven uavhengig av størrelse. Så det går fint. Hvis vi skulle ha lyst til å sortere den her etter bokstav nummer 2 da. Ja, vi kan gi et eksempel da, så blir det litt bedre. Nei, jeg klarer ikke å komme. Jeg må bare si, det må bare være så kryptisk som bokstav nummer 2. Ja, hva gjør vi da? Jo, vanligvis så kunne du satt deg ned, altså sortere etter bokstav nummer 2, spørsmålstegn. Ja, vanligvis skal vi bare gjøre det. Prøve for moro skyld. Bare si, spør det som for item in my list 1. Så må vi jo sjekke da. Så kan vi si at character, det er lik item i posisjon indeks 1. Og så kunne du begynt, her skulle vi da tatt en sjekk, bla bla bla. Og så måtte du ha funnet riktig plass i R-øya, og så gjort en insert, og så videre. Og i det hele tatt, det er ikke så lett. For at du skal da finne, nei, det blir mye kode. Så det er spørsmålet, kan vi gjøre det bedre? Og det kan vi. Fordi at den her sort-funksjonen, den har noe som heter key. Og den må vi prøve å få tak i. Og da er det så fint at den key der, det kan være en funksjon. Vi kan jo slå opp litt hjelp hvis vi har lyst. Vi kan godt ta den på sorted. Den har samme syntaks, så det går bra. Så står det bare key da, none. Men da kan vi prøve å lage en funksjon da, kanskje, som henter ut bokstav nummer 2. Da vil vi se om vi får til det her før pausen. Ja, jo da, det er såpass tøffe må vi være. Så da kan vi lage en funksjon som heter sort value, og den tar inn en eller annen streng, altså en tekststreng, og den returnerer
Og da er det vel sånn at vi kan bruke indeks på en streng også, kan vi ikke det? Har dere prøvd det? Du kan hente ut bokstaven i en gitt posisjon. Så der har vi en funksjon som henter ut den verdien vi har lyst til å sortere på. Nå kan vi jo, for moros skyld, vi skal la den der stå. Og den lista kan jo stå egentlig, men print. Og sånn holder jeg på litt da når jeg holder på, at jeg tester litt. Så målet mitt er at den, nå kommenterer jeg ut alt sammen her av det andre. Den her sort value skal altså hente ut den verdien i posisjon 2. Bare sjekke at det stemmer. Og det er vel en A i posisjon 2 i navnet hans. Ser loven ut. Ok, da kan vi gå til ned hit. Og så sier vi, og nå er det spennende om den der klarer å bruke sort value som funksjon. Og da vil den plutselig sortere på bokstaven i posisjon 2, og da vil Adam og Per komme etter hans. Hvem vet? Det er ikke alltid man lykkes. Ja, men det gikk bra det. Ja, det er fantastisk. Er det her nyttig? Ja, det er steinnyttig. Det er helt fantastisk. Det er nesten grunn til å bytte til Python bare det her. Det er andre språk som har samme type funksjonalitet, men det er utrolig godt integrert i standard sorteringsfunksjonen at du kan si hva skal du sortere på. Og det som begynner å bli artig da, det er at hvis du har en liste som består av tupler for eksempel, så kan du sortere på den første verdien i tuplet hvordan du skal sortere resten. Så du kan for eksempel ha tuppel hvor du har postnummer, og så har du navnet på personen og så videre, så kan du sortere folk etter postnummeret. Men du har samlet alt sammen inn i tuppel. Vi kan godt ta noen flere eksempler etter pausen og åpne opp og sånne ting, men vi tar en pause nå, så holder vi på kanskje et kvarter eller noe sånt etterpå. Vi tar ikke en full time til. Det holder det her egentlig for i dag. Men vi tar pause. Et kvarter.